Programmet i samarbeid med Grong Sparebank. Banken med det store hjertet og de fornøyde kundene. Ganske langt hår, ja. Det en Tore Strømmer som ringer. Ganske langt, men du, da jeg dårligere med Rånes. Han har siste sesong med pannhår. Vi skal ha månelanding neste år. Nei, om jeg har telefax. Ja, vi må si at det telefax og ikke fax. Ja, vi har telefax, ja, bak. Har vi telefax? Ja, bak. Ja, vi har telefax, han står bakom her. Skal han sende noe? Har du tenkt å sende? Ja, vi må si at du skal sende. Han har tenkt å... Har du sendt? Han har sendt! Har han funnet noen spor? Har du funnet noen spor? Legg på han, han er sur. Det er vel vanskelig åt noe når ikke NRK er med. Han funnet spor etter far din. Ja, han har funnet noen spor, så han skulle sende over. Faks, vet du. Oi, her kommer faks. Men du, kom og se her. Her er artig, vet du. Til Tom and John. Ja. Thank you for... Tom Jones! Da Tom Jones. Nå Tom Jones. Tom and John. Her. Tom and John. Tom and John. Ja, det står det her. Jeg skal lese. Til Tom and John. Thank you for kost and logi. Hæ, det ser ut som han har betalt for seg med tekster. Den teksten for eksempel, have you ever seen Brain? Ja, det etternavnet mitt, det Brain. Ja. Men den neste teksten her, den heter for Who'll Stop at Lane? Ja, det den nabogjengen som har sånn unnbytt. Skjønner som du bor. Ja. Engel teksten her da, den gjør rocking rundt i hele verden. Ja, det farsan din, vet du. Han rocker rundt i hele verden. Han var også det. Du, se da, det nok faktisk familien Fogerty borte i Kalifornien som har hatt den som leieboer. Kan det være det? Creedence Clearwater Revival. Og da er det Creedence Clearwater Revolver! Jeg tenkte ikke at farsene dine skrev i med dem, da. Ja, det hadde jeg skrevet på skoleveska med, ja. Creedence Clearwater Revolver. Men du, Stein, kan du ikke prøve å ha på et trekspål som prøver å spille noen av sangene som far din har vært med å lage? Fotene mine går på meg sånn jeg blir ivrig. Trekspillet? Skal jeg få spille trekspill? Ja, du har da bevist at du kan det, du. Ja, jeg kjenner det, at det begynner at det er noe, at det er noe atomer og gener som holder på å legge seg på plass. Ja, men har du lyst til å prøve litt, Creedence, da? Jeg rekker meg at publikum også kan bli med på sjangene her. Jeg må være med, ja, så jeg blir alene. Vi prøver. Don't go round tonight when it's about to take your life. Near
Det var bra, Stein. Ja, nå har jeg stiv I hånda med. Og... Du jo flink på trekspillet. Ja, jeg kjenner det noe gener og noe greier. Du, det begynner å kjempe. Du, blir ikke litt stolt når du tenker på at far din har vært med og bidratt med sanger til Creedence, da? Nå kjenner jeg at jeg blir litt antles. Jeg har aldri vært stolt, for jeg har ikke veldig godt stolt over det. Men jeg kjenner den annerledes nå, liksom, inn I... Ja, jeg mener det her en blå Creedence. Klev av revolver. Det nesten. Men du, det jo kanskje sånn at... Jeg får ikke å se det, Jeg får ikke å se det, da. Og det jo sånn at en del av de sjangene kanskje ble litt finere etter at John Fogerty fikk justert litt på. Ja, skjer den. Blant annet teksten den som heter for Have You Ever Seen Brain. Ja, Brain etternavnet mitt. Ja, men vet du hva det betyr på engelsk da? Ja, det har jeg aldri tenkt på. Ja, for brain, det betyr hjerne, sant? Ja, akkurat. Det har ikke jeg noe mye til å ha, men... Det halvdålig, jo. Men, Stein, du har jo intelligens, du. Ja, har sikkert det, ja. Jo, jeg har det, ja. Har du målt den noen gang? Jo, morsan målt intelligensen på meg en gang. Åh? Hvor mye hadde du? 37,2. Ja. 37,2? Ja, det var ganske normalt, forstå jeg. Det var litt I overkant, men når jeg gikk I første klassen, Ja. Da hadde jeg over 40 intelligens I hele natt. Og da hadde jeg så mye... Jeg hadde så mye intelligens den gangen at jeg måtte være hjemme fra skolen. Så smart. Det er ganske spesielt, det vet jeg. Oi, se der. Da, se han der den til. Men du, det jo han bassisten I der. Nulle, han som spilte med far din. Se han, har bare to... Han har bare to strenger på gitaren sin. Nulle. Og da... Nulle. Ja, men Nulle. Har du skadet deg? Ja, du vet han... Bassisten I Flødens. Ja. Han Nulle. Ja. Han var mitt store forbilde, og han tok jo av seg tre fingre. Så jeg tok 6. Ja, men han, bassisten I Prudence, han Nille, han var jo uheldig og kappet av seg tre fingre på saga. Det var jo et uheld, det. Det var et uheld, det. Ja. Hvorfor var det ingen som sa det til meg at det var et uheld? Men Nulle, du må jo skjønne det at du blir jo ikke noe bedre bassist av å kappe av deg fingrene. Nei, men faktisk så var det ikke så mye dårligere heller. Men jeg snakket om dotten, han fløytisten. Ja. Han her skulle være noe sånn reinkarnasjon vi skulle samle seg sammen. Det som er artig med disse fingrene, det at jeg har vært I en trendsetter nå. Så når jeg ute I verden og helser for rockere, så svarer han sånn. Åja, ok. Men du sa at nei, dotten skulle han være her. Ja, vi skulle ha noen samling. Vi skulle samle scenen I der. Spalla. Alle sammen. Og du mener som reunion? Reunion. Ja. Hva skal dere med reunion? Betyr det at alle der kommer? At far din, at Leif Ove kommer også? Leif Ove, ja. Ja, kommer han også? Ja, han det her, han. Du det her, du. Nei, jeg heter pappa. Jeg ser noe for deg også, at du kommer pappa, men bare glem det. Hvor du skal plugge? Du får gå bak I dere som får en ledig kanal. Du, han dere måtte ha reka mye, ja. Det tror jeg også, ja. Det tror jeg også. Men du, altså, han trodde jo tydeligvis at du var far din, så må jo være ganske lik. Ja, det må være veldig lik. Jeg kan ikke skjønne andre, det må være kjempelikens. Ja. Tenk deg hvis resten av det kommer, og det blir sånn reunion. Da at alle tror at du far din, og da foreslår jeg at bare du spiller med. Hva skal jeg spille med da? Du skal spille med? Å spille med, da skal jeg spille skuespill. Da må jeg spille, sånn da. Her skuespill, jeg går på ski. Ok, og du? Hvis det blir snakk om at du skal spille et eller annet, så kan jo du... Så vet du dere synden som står bort på der? Ja, den gamle, for den kjøper vi nemlig av far din når han forlot Norge og for på turné. Han har ikke råd til å komme. Roald. Hva Roland heter den? Roaland. Så den, hvis det blir snakk om å spille, kan du få bruke den. Det et gammelt klenodium. Ja, klenodium. Vær litt forsiktig. Klenodium.
All right! Endelig skal vi vise dem! Leif Ove, gamle ørn! Valle, ja. Du stakk av, du. Når karrieren vår skulle boost, så stakk du av, du. Ja, du... Valle med. Du, Dotten? Hei, Dotten. Ja, skal du være med på sånn reunion? Yes, nå skal jeg endelig vise dem hva vi kan. Noen mikrofon. Du får gå bak der og se om det er noen ledig mikrofon. Ja! Endelig! Nå det vår tur! Det han der inn der må nok ha flere bokstaver enn ADHD, ja. Ja, jeg tror vi smetter på GTI, ja. Ja, rimelig snår type. Men det er jo tydelig nå at han jo tror at du er far din. Altså, nå mangler vi faktisk bare kølla på tromma, så er jo ikke fullt band. Hva mangler for? Vi mangler et kølla. Ja, ja, han kølla han som mangler seg ikke en spilt gitar, ja. Ja, ja, ja. Så nå kan det bli snakk om at du må spille piano. Men her det her, da, hva? All right! Hva skal jeg smelte med, da? Smelte? Altså, tenk om, kanskje du kan prøve en til de sangene som en Tore har funnet som far din har skrevet. For eksempel den her, ja, ja. Etterpåklok heter den. Det er, ja, jeg er mye etterpåklok, ja. Jeg er mye etterpåklok, ja. Her er sånn rolig, fin ballade, så den kan vi prøve. Altså, nå står det jo ikke her at det en Leif Ove som har skrevet det inn, altså, men jeg tror det, altså. Jeg tror ikke. Ja, er det han, da? Ja, jeg vet ikke. Nei. Han er ikke han kølla. Han har sett for andre grei. Men i dette her, da, er det en sånn trekasse som ligger bort utover flatt her, ja. Du trenger ikke å dra den. Trenger ikke å trekke den. Nei. Men er jo klar, da, så prøver jeg etterpå klok, og den går i G-dur, og da foreslår jeg at du... Stein, Leif Ove, du starter ikke sant? Jeg kan starte. Ja, da prøver vi den. Heng på. Ja. Klar, tre, fire. Han Åge, han skrev om 14 sida i ei bok som ble skrevet før han så sin første fødte. De sier det patetisk å være etterpå klok, men dessverre er det det jeg er nødt til. Jeg tenkte ikke på at det var liv om å gjøre. Det var bare fest som så mange kvelder før. Det var ingen forhåndskloke der jeg kunne spørre når promillen og begjæret vart høyere og større. Etterpå klok, det hjelper ikke mer. Etterpå klok i et fremmed fjernby. Etterpå klok, ja det var det jeg vart. For etterpå klok skaper slutt. Jeg skrev det vart ei glemmebok, skrev i med angst og skeiv fylle penn. Jeg satt tjukke strek over valgene som jeg tok, og gjorde nye feil igjen og igjen. Jeg vet at mine gener finns i en som aldri treffer sjan og vokser opp alene. Du har nok en nese som inneholder bein, mens hjertet til far din er stappfullt av stein. Etterpå klok, det hjelper ikke mer. Etterpå klok i en fremmed fjernby. Etterpå klok, ja det var det jeg vart. For etterpå klok skaper slutten på en fryktelig dårlig start.
vet at mine gener finnes I en Som aldri treffer sjøen og vokser opp alene Du har nok en nese som inneholder bein Mens hjertet til far din stappfullt av sten Etter på klok, det hjelper ikke mer Etter på klok, I en fremmed hjelper Etter på klok, ja det var det jeg var For etter på klok skal beslutte På en fryktelig dårlig start. Rane, så jeg stod bort der, og så ble det så rart inn I hersen der, og jeg kom på ned og trackert inn her. Se meg, Stein. Vart du rørt? Det det heter? Jeg har aldri vært rørt av meg. Ja, synes du var en fin sang som var det? Ja, det var veldig fin sang. Jeg synes, altså, det når jeg kom til teksten, og da fikk smell av det. Når det står det at hjertet var stappfullt av stein. Var det en mann ventet, tror du? Jeg sikker på at det var det. Ja, det var ikke en jobb her. Det var ikke en jobb her. Men hvordan kan du se det da? Jo, for at Dein var skrevet med stor forbokstav. Ja, det var ikke en jobb her. Kan du ikke spille den en gang til, for jeg hører at det var så vart og vekkert nå. Skal jeg spille? Ja. Jeg vet at mine gener finnes I en Som aldri treffer sjøen og vokser opp alene Du har nok en nese som inneholder bein Mens hjertet til far din stappfullt av stein Rånes, jeg må ut og snyte meg Men Elling Meldingsmo, det var lenge siden sist. Ja, da. Ikke du sånn bingo-proper oppe I Meldingsmo lenger? Neida. Det ble altså fordervelig lite spillere igjen oppe I den røkene med en av den. Ja, så... Ja, sånn siste halvåret så jeg sitter I mor alene oppe her og ropte ut I en tom sal. Så nå tenkte jeg at vi måtte nå få avslutt en bingo, I hvert fall med skikkelig med folk I sala. Så da tok jeg meg en tur hit. Ja, for du... Ja, for jeg drev på og ropte da. Siste gangen, det var folk til stes. Det var Johannes som var siste gjenlevende spiller. Og da det begynte å nærme seg, så det var ett tal igjen. På fullt kort, tre rekker og hovedgevinst. Da ble det så spennende, sa de at han tverdøy der og da. Ja, så da... Så da ble det ikke kvitt den her hovedgevinsten. En sånn EDB med Kveli og Rånes og Bremset, den og Kara som fører og gjør seg der rundt omkring. Ja, vil du... Jeg vil bli kvitt den her. Så da tenkte jeg at jeg skulle dra I gang en bingo her nå, for om det gikk an å komme I mål. Når det såpass mye folk samlet, så kan jeg ikke tro at det blir så spennende at alle herrene ryker med samtidig I hvert fall. Ja, men... Det ikke noe jammen det. En må spille bingo der det folk. Sånn det bare. Og jeg har da tygget med meg noen av de beste vinnertallene fra Meldingsmoen. Og vi begynner med nummer 17. 1-7. Nei. Da frømme nummer 33. 3-3. Uavgjort. Ikke noe bingo. Nei. Må snart ro opp, nå får jeg snart ikke flere baller igjen. I hvert fall ikke med tal på. 42. Hva det var han? Der ja.
Da sender han bakover. Da fikk du hovedgevinsten. Vi har vært kvitt hovedgevinsten og gratulerer til oss begge to. Ja. Og til dere noe da som ikke vann, kan jeg jo informere om at det mulig å få kjøpt en del DVD-en pluss t-skjorta og sånn ut I gangen etter forestillingen og sånn. Ja. Ja. Og for dere som kjent nå etter rykt skikkelig bingo-hanna, så har jeg tenkt å leie hele huset her nå og arrangere bingo I morgen. Så da dere hjertelig velkommen for bingo klokka 6 I morgentiden. Ja, det jo imponerende å se hvor produktiv han Leif Ove Brein har vært I alle tekstene han har skrevet, blant annet den her da, Meråker Blues. Den jo et annet band som har laget en kjent versjon til som heter Meråker Blues senere da, men den heter jo Meråker Blues opprinnelig I hvert fall. Og den laget han når den... Hæ? Nei. Nei, hei Jostein Brein. Jostein Brein. Hei. Hei, ja, det Han samt tenger den. Ja. Ja. Det du som bygger for fart. Ja, det som bygger for fart. Min vei for fart. Men du, Jostein, du ja. Nedbøn til en Leif Ove. Ja, stemmer det. Ja. Ja. Altså, kjenner du til den der Meråker Blues som onken din skrev? Jeg har hørt den av alle spillene jeg har spilt. Får du spille bass, du? Jeg spiller mye bass. Jeg spiller veldig mye bass. Jeg har mye bass å spille, vel? Så jeg spiller mye bass. Men du, nå må jeg spørre om en ting. Hvorfor har du blitt almen inn? Det min skjerp til HMS. Ja, for at jeg, når jeg har konserter, eller konsert, men det... Så spiller så har sånn spiller jeg publikum og så det hender seg at det litt lite folk for jeg tar og stave. Jeg stuper utover med og det sist jeg var så var det to stykker som hørte på oss. Og begge dem sto I kaffekø. Programmet I samarbeid med Grong Sparebank, banken med det store hjertet og de fornøyde kundene.